y que reciba de eso que aldrig har drömt om sin hand. Det som inte har kommit upp i någon människas hjärta, det gör jag, säger han. Du ska få se större ting än du någon gång har drömt om, säger han. För jag är den som gör väg där det finns ingen väg. Jag är den som delar havet, säger han. Jag är den som åker himlen över dig och lade regna välsignelse på dig. Du ska få se det och jubla av glädje, säger han. För jag är den som har gått föran dig. Jag är den som har banat väg för dig, säger han. Jag är den som öppnar dörrar för dig som ingen kan stänga. För jag är Gud och Gud allena, säger han. Cirka grejt, eller? Jag kände att jag har fått ett ord som det jag fick, det var egentligen att Gud sa, du ska präka om det som de är och det som de ska bli. och det är klart, det kan ju innehålla väldigt mycket. Så här är det ju, men jag har fått lite kött på benen då, såklart. Så att, men och var det väldigt som ett land med liv. Ska jag ta den här eller? Sorry. Det som jeg har kjent, altså, det er det som går på, altså, hva du er. Og litt sånn, når jeg sto her, så kjente jeg at jeg må kanskje gå litt raskt på det. Men så kjente jeg jo, det er liksom, det er litt herlig med Gud. Han vet jo alt. Så her kom jo, var det Kent? Ja, som ble frelst i går, og det er jo fantastisk, var det det? Ja. Og klart, da er det jo plutselig veldig aktuelt å si hvem vi er. Sånn at, men før jeg begynner med det, så bare tenkte jeg skulle ta en liten sånn der, litt sånn stemningsrapport fra Afrika, fra Osmond. Så hvis du, Johanna, kan bare kjøre en liten film. Veldig bra. Der er jo da fra Niger, der som Osmond er nå, og herlig å sende ut folk og så få tilbakemeldinger der. Han skrev til meg, var vel rett før, ja, rett lørdag eller noe sånt i siste uke, at nå var det litt sånn, måtte be, for nå var det de skulle til et eller annet sted som hette, Sinder, var det det, ja. Veldig bra. Godt å ha hukommelsen med seg på andre benk. Og det er jo sånn at så var det masse greier med sånn, fly og styr, sant, som Afrika kan være av og til. Så hadde de da kommet fram akkurat i tide, som han skriver, til å ha konferanse her. Da, dette er jo da i Sinder. Og så skriver han at der har det blitt mange helbrede og satt i frihet. Og de hadde opplevd et fantastisk nærvær av Gud.
Så det er jo herlig. Når han får lov til å være med og sende ut folk, og de han får lov til å stå i det, det er bare skjønt. Yes. Så det var det delt. Husk på han, når han skal jo være alene i liten stund. Terje reiser jo hjem igjen, og så skal oss må være cirka en uke alene. Og da trenger han i hvert fall, for å si sant, å bli bedt for. Men det blir veldig, veldig bra. Han kommer hjem om ikke alt for lenge, og da regner jeg med at masse seiersrapporter ifra han. Så det blir bra. Men ok, hvem er du? Eller det du er. La oss gå først til 1. Korinterbrev. Og kapittel 1, og vers 26. For se på deres kalde søsken, at ikke mange som vise i det menneskelige, ikke mange mektige, ikke mange av høy ett ble kalt, men Gud har utvalgt det som i verdens øyne dårskap for å gjøre det vise til skamme, og Gud har utvalgt det svake i verden for å gjøre det det som mektig til skamme. Det som står lavt i verden, og det som blir foraktet, det har Gud utvalgt, og det som ikke noe, for å gjøre det som noe til ingenting. For at ingen skapning skal rose seg for ham, men det av ham at dere i Kristus Jesus, han som for oss ble visdom fra Gud og rettferdighet, helliggjørelse og forløsning, for at, som det står, som det skrevet, den som roser seg, han skal rose seg i Herren. Og det første og viktigste som det er jo at når du ble frelst, så ble du av Gud satt inn i Kristus, inn i Jesus Kristus. Du ble hellig, du ble feilfri, og du ble himmelen verdig. Når Gud ser på deg, så ser han Jesus Kristus, og han ser ingen feil på deg. Sånn at det er din posisjon i Jesus Kristus, og det er du. Og det er klart, det å være i Kristus, det er jo ufattelig mye. Sant? Jeg har jo skrevet en bok om det, sant? Du kan holde på i evigheter og snakke om hva du i Kristus. Men sant, du en seiervinner i Kristus, for eksempel. I 2. Korinterbrev 2 og vers 14 så står det at Gud være takk som alltid fører oss fram i seier i Kristus. Hvis du leser i 78-oversettelsen, hvis du leser i 88-oversettelsen, så står det et eller annet om at Gud fører oss fram i sitt seierstog, eller noe sånt. Og i denne her så står det at Gud være takk som alltid lar oss går triumferende. Sånn at her finnes det liksom masse herlige oversettelser på det, at Gud den som gir seier. Gud den som gir framgang. Gud den som gir oss å bare gå fra seier til seier. Det vårt kristenliv. Det den du Du en seiervinner. I tillegg så har du fått fred med Gud i Kristus. Altså det massevis man kunne ramse opp her på det. Det skal vi ikke ta oss tid til. Men det du. Du i Kristus. Men i tillegg så det jo sånn at hvis du går til Jesaja 53, så står det ifra vers 4 der. Sannelig, eller på engelsk så står det surely. Det høres enda bedre ut. Sannelig er liksom sånn. Oi, sannelig. Sant? Det var jo sånn allikevel. Det liksom det på norsk. Men på engelsk så står det surely, altså noe som du virkelig kan. Yes, dette 100% sikkert. Det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar. Mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår
Har vi? Har vi fått legedom? Med andre ord, du helbredet. Du helbredet fra all din sykdom. Jesus tok din sykdom opp på korset, og han ropte ut, det fullbrakt. Han har ikke tenkt å gjøre en ting for å få deg helbredet. Han har allerede gjort det. Sånn at for oss det bare å ta det til oss. Ta imot det som allerede finnes der. Det som allerede Jesus har gjort 2000 år siden, det holder i dag. All sykdom, all plage, alt som måtte trykke deg ned, det har Jesus fikset på korset. Og det det du har. Det ikke hva du skal bli, men det du har. I tillegg så det sånn at i Galaterne 3, som dere skjønner, så tar jeg dette litt sånn kjapt, men Galaterne 3, og vers 13 så står det, Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. I det han ble en forbannelse for oss, for det står skrevet, forbannet er verden som henger på et tre, for at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningefolkene i Kristus Jesus, for at vi ved troen kunne få ånden som det var gitt løfte om. For at du altså fri fra lovens forbannelse, og du blitt gitt Abrahams velsignelse. Du blitt, i romerbrevet står det at du blitt til Guds rettferdighet. Men du også blitt til en velsignelse. Det din posisjon, det sånn som Gud ser på deg, at du i Abrahams velsignelse. Og hva Abrahams velsignelse? Jo, at det skal flyte over ditt liv av økonomisk velsignelse. Ikke for at du skal bli kong Krøsus, liksom verdens rikeste mann på et eller annet sted i tida. Sant? Brukte all sin kraft, all sin energi på å liksom bare bli rikere og rikere. Liksom, sant? Det ikke det det handler om. Det ikke derfor du blitt velsignet. Sånn, du blitt velsignet for å bli en velsignelse. Du en velsignelse for å være til velsignelse. Det skal flyte gjennom deg. Det skal flyte økonomi ut til andre. Fordi at Gud har åpnet himmelens sluser over deg. Overflod til all god gjerning, som det står i 2. Korinterbrev 9. 8. Og det handler om. Du skal ha overflod, men du til all god gjerning. Det at du skal få lov til å kunne reise ut og velsigne i øst og vest. Du skal kunne reise, starte barnehjem i en bengal. Og du skal kunne reise og ja, forskjellig, sant? Alt som Gud bare legger på deg. Det finnes ikke, altså Gud ikke fattig. Men vi jo veldig fattige i hovedet av og til, sant? Vi liksom, oi, liksom nettbanken, oi, der var det minus på kontoen, ja. Sant? Og så kjenner du bare det, liksom, det bare, liksom, den der, liksom, det tallet som du fikk på nettbanken preker mer til deg enn det som Guds ord gjør. Men Gud den som har velsignet deg, og gjort deg til en velsignelse. Så han har tenkt, og la det flyte i ditt liv. Så det du. Men så nå skal vi snakke litt om hva du skal bli. Altså, du i Kristus. Du hellig, feilfri, gjort fullkommen ren. Og du en seiervinner. I alle situasjoner så skal du vinne seier. Det du Og så kan du kjenne på at, ja, men liksom, erfaringene til seg at, nei, ikke helt sånn, sant? Liksom, du gikk på en smell, sant? Så kjenner du på at det liksom, men, hva det? Altså, Guds ord sier at sånn det. Og så det, ok, så det en distanse mellom det vi kanskje står i akkurat nå, og det som Gud har sagt. Men gjør det at det som Gud har sagt feil? Nei. Det handler noe om at det finnes der, men vi trenger å ta det til oss i tro.
ok, hva skal du bli? Da skal du til Lukas 1, vers 15. Det står det, for han skal være stor for Herren. Han skal hverken drikke vin eller sterk drikk. Han skal også være fylt med den hellige ånd, helt fra han i mors liv. Han skal omvende mange av Israels barn til Herren deres Gud. Han skal også gå foran ham i Elias ånd og kraft, for å vende fedrenes hjerter til barna, de ulydige til de rettferdiges visdom, for å gjøre i stand et velforberedt folk for Herren. Og i Efeserne 1, vi kan ta det med resten med også, Efeserne 1 og vers 3, så står det, lovet være vår Herre Jesu Kristi Gud og Far, han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i den himmelske verden i Kristus, slik han utvalgte oss i ham før verdens grunn var belagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for ham i kjærlighet. Ved Jesus Kristus har han forutbestemt oss til barnekår hos seg, etter sin viljes gode velbehag, til pris for sin nådes herlighet. Ved den tok han oss til nåde i den elskede. I ham har vi forløsningen ved hans blod, tilgivelse for overtredelsene etter hans nådes rikdom. Denne nåde lot han tilfalle oss i rikt mål, med all visdom og innsikt, etter han har gjort sin viljes mysterium kjent for oss, etter sitt gode velbehag, som han har bestemt hos seg selv. Og så kommer det om en husholdning som hører tidenes fylde til og sammenfatte alt til ett i Kristus, både det som i himmelene og det som på jorden i ham. Her står det om at det finnes en husholdning i tidenes fylde. Jesus kom, sant? I første gang Jesus kom til jorda, så var det i tidens fylde. Når alt var sånn det skulle være for at Jesus kunne komme første gangen, så kom han første gangen. Og her står det om at det skal komme en ny tidenes fylde. Der alt det som Gud har holder på med, alt det han forbereder, alt det gjort ferdig, og så kommer Jesus. Jeg skrev en bok om endetiden for mange år siden, og brukte et bilde av at Gud har gitt et last med puslebrikker. Sant? Tenker sånn, et sånt der puslespill. Sant? Han har gitt et last til Israel, han har gitt et last til menigheten, og så har han gitt et last til verden. Og så sitter de her og pusler, sant, på hver sin kant. Og når alle er ferdige med sitt, så setter han de sammen, og så blir det et perfekt bilde. Det bildet som han har beskrevet i Guds ord, hvordan det kommer til å være når Jesus kommer tilbake, da er tidens fylde der, når alt er på plass. Og så kan du tenke, ja, men verden er jo ikke liksom, driver jo ikke med Guds vilje, nei, men de er nyttige idioter for Gud. Altså, Satan er en nyttig idiot for Gud. Han spiller rett inn i alt det som Gud vil. Det står til og med det. Altså, når Gud vil samle de ulydige folkene for å dømme det i Josefats dal, så bruker han antikrist til å samle de til seg. Antikrist samler de, for han tror at han skal greie å vinne over Jesus når han kommer tilbake igjen. Men selvfølgelig gjør han ikke det. Men han er en nyttig idiot for Jesus. Der han samler sine herrer, det som Gud har tenkt å dømme dem og utrydde dem. Sånn at Gud har 100% kontroll. Og når alt dette her er ferdig, når alt det som fordervelsen som skal skje i verden er klar, når menigheten er blitt det som menigheten skal være, og når Israel er blitt det som Israel skal være, så er det et fullkomment bilde, og da kommer Jesus igjen. Men så står det her, at i tida før der, så skal, altså før Jesus kom første gang, så kom Johannes Døperen, og han forberedte et velskikket folk for Gud, eller for at Jesus kunne komme. Og så står det i Malakias, de siste setningene i Gamle Testamentet, står at Elias skal komme før den store Herrens dag, og det er ikke når Jesus kom tilbake første gang, det er når han kom igjen
andre gangen. Da skal han komme og vende fedrenes hjerter til barna, barnas hjerter til fedrene. Og han skal måtte igjen skape et folk velskikket for Gud. Og om det betyr at Elias kommer, det står jo om disse her to profeterne i gamle par, i åpenbaringen, om det Elias, en av de, kanskje. Men jeg tror like mye at det handler om at han reiser opp en profetisk generasjon som går i Elias ånd og kraft, som er med å forberede hans folk på det som vi skal være når Jesus kommer igjen. Og det er det vi måtte, som jeg tenker bare si litt om. Hva er det egentlig Gud kommer til å forberede oss til? Hva er det Gud ønsker å bygge oss til? Hva er det Gud vil gjøre iblant oss her lokalt, men også måtte, i det store? Og det første er jo da, som dere har hørt mange ganger, hvis vi bare blar en side til Efesene 2, og vers 20, så står det: Dere er bygd opp på apostlenes og profetenes grunnvoll, og Jesus Kristus selv er hovedhjørnesteinen. I ham ble hele bygningen føyd sammen, og den vokser til et hellig tempel i Herren. I ham ble også dere bygd sammen med de andre til en bolig for Gud i ånden. En bolig for Gud i ånden. Her har vi jo fått et ord for, det begynner å bli noen år siden, der jeg bare hørte den hellige ånden sa, ja, sannelig, jeg skal gjenreise Davids fallende hytte, som handler om lovsangen, den tilbedelsen som fantes i Davids tabernakel. Det fantes en hengiven lovsang, en hengiven, en lengsel etter Guds ansikt. Og det som Gud holder på med, det er at han reiser opp lovsangen, han reiser opp hengivelsen, der han reiser opp et folk som bare lengter etter Guds nærhet. Og det kommer vi til å se mer og mer, hvordan den hellige ånd bare virker dette i oss. Virker dette i oss her lokalt, men i Guds menighet globalt. Der den her lengselen etter Guds nærhet kommer til å bli mer og mer påtagelige. Det kommer til altså det at vi skal bli bygd opp til å bli dette tempelet for Gud i ånden, kom til å være noe av det som den hellige ånd bare kom til å kjøre på. Fordi at, hvorfor er det? Jo, fordi at i den siste tiden, hvis vi leser i Jesaja 2, så står det, i de siste dager skal det skje. Berget der Herrens hus står, dette er kapittel 2, vers 2 i Jesaja. I de siste dager skal det skje, berget der Herrens hus står der, skal være grunnfestet på toppen av fjellene. Det skal være opphøyd over høydene. Alle folkeslag skal strømme til det. Det handler om at, som det står i Habakkuk, at kunnskapen om Herrens herlighet skal fylle jorda som vannet dekker havet. Det handler om at Guds herlighet bare kommer til å være, de vet hva Guds herlighet er. Alle disse som finnes utenfor, de kommer til å merke at oi, her er det Guds herlighet bor på dette sted. Guds menighet har reist seg og blitt et sted der Gud kommer med sin herlighet. Og dette er noe av det som Gud virkelig bygger, det som han ønsker bare å gjøre i oss som menighet, der vi skal få lov til å kjenne og merke det enda mye mer, at det som har med Guds, altså det å bare være et sted der han kommer med sin herlighet. Nå er det sånn at det har jo brøtt ut en herlig vekkelse i Kentucky, var det det? Og det handler om at det er Gud bare for å komme med sitt nærvær. Der skjer noe. Der Gud får lov til å komme med sin herlighet, med sin hellighet, og på en måte bare fylle stedet, det gjør noe med oss. Og vi har så mange herlige eksempler på sånt, folk som har kommet, som bare får lov til å komme inn i Guds nærhet. Og det som vi har opplevd, selv om det har vært herlig, er bare en liten del av det som kommer. Jeg tror man skal virkelig bare få kjenne hvordan Guds herlighet bare fyller huset. På et sånt måte som det, altså når det står at det,
prestene ikke kunne gjøre gudstjeneste, fordi at Guds herlighet hadde fylt tempelet, så det på det nivået vi skal. Der de bare kjenner at, oi, vi får ikke til gjort noen ting, vi ligger utslått under Guds herlighet. Altså, altså, Gud vil komme med sitt nærvær på en sånn måte at folk merker det. Det neste som vi skal få oppleve at Gud gjør med oss. Og nå er jo det som står sant, om at vi skal være en herre som reiser oss i den tiden. Og det finnes mange skriftsteder på. En kunne lest Ezekiel 37. En kunne lest, og man kan godt lese, i Jesaja 60. Sånn, stå opp, bli lys. Altså det handler om at vi skal reise oss opp i hans herlighet. Og det handler om sant, hvordan Gud bare ønsker å reise noe opp i oss. Der vi går ifra å bare måtte være her inne, til at vi faktisk går ut som en herre som inntar nytt område. Som inntar mer land. Altså, Kjellin, bare ta den her. I det som Gud har for oss, så handler det om sant, at Gud vil utbre sitt rike. Han vil utbre det her, lokalt. Vi skal få se mange bli frelst. Vi skal få se mange bli satt i frihet. Vi skal se mange bli helbredet. Og det handler om at vi faktisk må reise oss. Vi må ta et steg og bare måtte gå ifra det stedet vi på en måte normalt sett har vært på. Og nå snakker jeg ikke liksom om fysisk, men et sted oppi hovedet. Sant? Der vi har tenkt at, altså kristenlivet. Altså vi har 50, 60, 40, 30 års erfaring, alt etter hvor gammel du er. Og hvor lenge du har gått med Gud. Det er kanskje ikke en dags erfaring. Og utifra de erfaringene så tenker man at kristenlivet det er jo sånn, sant? Vi går på møte på søndag, og så er det mer eller mindre herlig, og så går vi hjem. Men kristenlivet er noe annet enn det. Og han ønsker å på en måte føre oss ifra på en måte de tankene som begrenser oss, de tankene som har satt oss at sånn skal det være. Og Gud kommer til å gjøre det. Han kommer til å, for det første, han kommer til å la sin herlighet lyse på oss. Han kommer til, men det handler noe om at det faktisk skal si han, stå opp. Han sier det før han sier at mitt herlighet skal lyse på deg. Sånn at det er faktisk sånn at noe må skje i vårt hoved, der vi faktisk begynner å tro han på at det lyset allerede skinner, som det står i 2. Korinterbrev 3. Når det lyset skinner allerede, denne herligheten, denne skatten som vi har i dette lærkaret, den herligheten fra Guds Gud, den skinner allerede nå, og vi trenger bare å begynne å tro det, og reise oss og begynne å handle på det. Og det er noe av det som Gud bare ønsker å gjøre i denne tiden. La oss gå til Apostlenes gjerninger 15. Og der står det om Antiokia. Og man kunne lese mye om Antiokia-menigheten, og det er en fantastisk herlig menighet. Men vi skal lese det som står her i Apostlenes gjerninger 15, vers 30. Det står det, de som da ble sendt av sted kom til Antiokia, og dette er da etter apostelmøtet i Jerusalem. Da de samlet hele mengden, og det er jo litt herlig, det var en mengde i den menigheten. Det er liksom ikke sånn, når de hadde samlet de 10 som fantes. Nei, det står om når de hadde samlet hele mengden, da er det mye folk. Se for deg en stadion, da er du på en mengde. Da de hadde lest det, gledet de seg over oppmuntringen.
Judas og Silas, som også selv var profeter, formante og styrket brødrene med mange ord. Etter at de hadde vært der en tid, ble de sendt tilbake med hilsene fra brødrene og til apostlene. Men Silas fant det rett å bli igjen der. Paulus og Barnabas ble også igjen i Antiokia, og sammen med mange andre underviste de og forkynte Herrens ord. Antiokia er det første apostoliske, eller andre apostoliske senter som ble plantet. Det første var Jerusalem, som kom Antiokia. Og det som er herlig med sånne typer menigheter, det er at det går ifra fem tjenestegaver som det står om listet opp i kapittel 13, og så er du her nå i kapittel 15, så står det plutselig sammen med mange andre underviste de. Sånn at det er liksom, det har skjedd noe her. På de to årene som Paulus og Barnabas var ute og reiste, det første misjonsreise, eller halvannet til to årene, så kommer de tilbake sant, til Antiokia, der de er utsendt ifra. De var en av de fem, men det var tre igjen. Og så under de tre årene så har det bare skjedd en eksplosjon, for når de da kommer tilbake, så er det sammen med mange andre som underviste de Guds ord. Og såpass mange var det at Paulus vinner ut, nei, her er det ikke plass for meg. Så han litt noen få dager, står det, sier han, Barnabas, skal ikke bare stikke videre, men ingen vil være her, her har de jo nok. Sånn at det er, og sånn en type menighet, er det Gud reiser opp her. Og vi trenger å begynne å se det som Gud har sagt. Han har sagt at vi skal være en sånn type menighet. Han har sagt at vi skal være en eksempelmenighet, der det skal være syde av liv. Der det skal bli mengder frelst. Sånn at det, når det da liksom blir skrevet liksom rapport fra et søndagsmøte, så er det, etter at de hadde samlet hele mengden, så var det et last med folk som bare underviste og prekte og profeterte og gjorde alt mulig greier blant denne mengden. Og så sender de ut folk i øst og vest og nord og sør. Det er det som Gud vil reise opp. Og av og til så er det liksom, vi er så lett at vi begynner å bare begrense det som Gud har sagt. Det er så lett at vi begynner å begrense, ja, men nå har det vært liksom nedgangstider, så nå må vi heller tenke på, kanskje nei, kanskje vi skal bare passe på at vi har det lille som vi har. Nei, Gud har noe annet. Gud har ekspansjon. Gud har vekst. Og det finnes ingenting i Guds rike som handler om tilbakegang. Altså alle skriftsteder, alle lignelser, alt som handler om Guds rike handler om vekst. Det handler om at du sår et såkorn i jorda, og det blir til noe svært. Det er Guds rike. Sånn er det som Gud har plantet i deg. Du er ikke, kommer aldri til å være den samme igjen. Så når du kommer hjem i dag, så kan du gå foran speilet og si, ha det bra. For du blir ikke den samme igjen. Når Gud får lov til å plante sitt ord i deg, så gjør det noe med deg. Så skal det gjøre noe som bare ekspanderer, som utøker, som sprenger seg vei. Altså, og vi burde jo vært de som trodde dette mer enn noen. Altså, hvis vi går og spoler tilbake i 2,5 år, og du hadde spurt sagt at det, om 2,5 år så kan det lede 280, kanskje 290 menigheter, skal få inn, eller presidentfruer i Kenya skal ville komme på besøk til dere. Hva er det du snakker om? Altså, eller at vi har en bibelskole med 8700 medlemmer. Altså det er liksom, det er, vi burde være de som trodde Guds ord mer enn noen. Fordi at Gud har gjort dette. Altså, spol tilbake 2,5 år, så var vi 10 mann, kanskje, og vi satt i gang med en konferanse som vi skulle ha på nett. Og vi tenkte, ja, vi kan jo ha det for denne ene menigheten i Kenya, så blir det 100 mann med på denne konferansen.
Og så bare taler Gud, og så bare gjør han et under, som enda ikke ser enden av. Snakket nettopp med Markus Uttam i India på tirsdag, han ringte meg. Og da hadde han da lagt til 6 nye pastorer i Telegram-grupper. Spurte, kan ikke du sette av annen hver mandag og undervise disse pastorene på over nett? Og da var det liksom, jeg måtte ha det 2 ganger i måneden, fordi den ene gangen så skulle det være på hindi, og neste gang så skulle de oversette til et annet språk, for da var det en annen gruppe et eller annet sted i India som skulle ha det. Så at det er, altså, Gud bare utøker, utvider, fordi at en har bare sagt, ok Gud, vi går med deg, vi er villige, og så gjør han resten. Og så er det samtidig, så er det jo selvfølgelig, altså i den tiden som de lever i der, flere pastorene har blitt fengslet. Fordi at i India så er det beintøft. De har en sånn anti-konverteringslov, så det heter at ingen hindu har lov til å bli kristen. Og den blir praktisert, for å si det sånt. Men samtidig så opplever de en herlig vekkelse. De opplever at folk blir frelst hele tiden, på tross av det som myndighetene sier. Og vi skal bare være med og helle bensin på det bålet, alt det vi kan. Så Gud får bare gi oss den bensinen, så vi kan få lov til å helle på, og bare tenne brannen mer og mer rundt forbi. Men så er det da, sant? Gud talte om et bygg. Sant? Det er ikke så lenge siden, spole tilbake halvannet år eller noe sånt, så var vi liksom midt i det at vi samlet penger for å få et bygg. Så er det herlig når da jeg var på møte med godeste pastor Albert nå på lørdag på dagen. Det var en herlig preken, men jeg hadde en enda herligere preken. Fordi at Gud satte, bare talte til meg. Det er noe, men når jeg kom inn i den der trosatmosfæren, i den profetiske atmosfæren som bare var der, så bare taler Gud. Og det som han sa, det var at hvorfor skalerte du ned på det jeg egentlig sa? Fordi at vi så egentlig på 2 bygg i Sandnes på den tiden. Et som er, det hadde vært fantastisk. Men det blir alt for dyrt. Og et som, ja, her går det an å kanskje få det til. Så gikk vi for det som kanskje går an å få til. Og så strandet jo det, fordi at kona til han som eier det, plutselig dør, og han orker ikke da ta tak i alle dette her greiene med å omregulere det og sånt. Men det som jeg opplevde, Gud bare sa, nei, det er ikke det dere skulle ha. Dere skulle ha det som jeg egentlig sa til deg. Det som du tenkte var for dyrt. Det som du tenkte, nei, det går aldri an å få til. Og det er et fantastisk bygg. Hvis du har vært i Sandnes, så finnes det et bygg som Sandnes Sparebank var i, før de fikk dette signalbygget ned på kajen. Så vi kjente bare at vi skulle gå og reise ned. Nå sier jeg ikke at vi skal inn der i morgen på noen måte, men for du som kjente på for et behov for å trekke pusten. Bare kjente at den hele morgenen sånn var, du skal reise ned der etter det møtet, så jeg og Kristin reiser ned, og jeg bare profeterte ut i Jesu navn at dette bygget skal bli vårt, og ingen skal få det før oss. Og det er et fantastisk bygg. Vi trenger ikke gjøre en ting. Det er liksom, det er bare til inn med en scene, inn med en lyd, så er du på plass. For det er bare et helt fantastisk bygg. Høyt under taket, og ja,
Men halleluja, det kommer til å bli fantastisk. Amen. Så en herre som reiser seg. Det neste som Gud vil gjøre i våre liv, og dette ikke bare oss, men noe som vi kommer til å merke og se rundt mange plasser. Og som jeg tror kanskje den ansiste sangen her er et produkt av, den handler om You are beautiful. Det var det som kor gikk på, sant? I Efesene 5 står det at dette pleier vi å lese da, under alle vielser, den type ting. Dere ekte menn, elsk deres koner slik Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den, for at han skulle hellige den i det han renset den med vannbadige ordet, for at han kunne føre den fram for seg selv som en hellig menighet uten flekk eller rynke eller noe slikt, men at han skulle være hellig og uten feil. Det er dette den hellige ånd holder på med. Han holder på med en jobb i oss til å gjøre oss til bruden. Gjøre oss til den bruden som har gjort seg rede. Og i Åpenbaringen 20, sant? Eller 22 mener jeg, helt på slutten der, så står det i vers 17, Ånden og bruden sier kom. Den som hører skal si kom. Den som tørster skal komme, og hver den som vil skal få livets vann som gave. Og så står det i vers 20 her. Den som vitner om dette sier, ja, jeg kommer snart. Amen, ja, kom, Herre Jesus. Det finnes noe som den hellige ånd holder på med, og det er at han gjør oss til denne bruden som bare lengter etter brudgommen, som lengter etter at Jesus skal komme tilbake, som lengter til å se han, og som bare får denne her fascinasjonen som en brud har for sin brudgom, som har denne her alt oppslukende oppmerksomheten til brudgommen. Der det handler om, der du bare kjenner høysangen, tror jeg er noe som kommer til å, Gud kommer til å løfte opp, for den handler om nettopp dette. Den handler om brudens lengsel etter brudgommen, og brudgommens lengsel etter bruden. Og jo nærmere vi kommer, jo mer kommer den hellige ånd til å løfte dette opp i oss. Og allerede så ser vi noe av det, hvordan det begynner å bli både prekt om, hvordan det begynner å komme i sanger, hvordan dette som har med vår brudestand blir løftet frem. Der det ikke bare handler om at det med, ja, med frelst, men det handler om vår lengsel og vår kjærlighet etter Jesus. Og så står det da i Johannes Åpenbaring 19, fra vers 5 der. Da kom det en røst fra tronen som sa, Pris vår Gud, alle dere, hans tjenere, og de som frykter ham, både små og store. Jeg hørte noe som lignet røsten av en stor skare, som lyden av mange vann, og lyden av mektige tordenskall, som sa, Halleluja, for Herren Gud, den allmektige, hersker som konge. La oss være glade og fryde oss, og si og gi ham ære, for lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede. Så vi skal bli gjort rede. Så står det, det ble gitt henne å pynte seg i fint lin, rent og skinnende, for det fine linet er de helliges rettferdige gjerninger. Ja, jeg begynte å si, hva du er i Kristus, du er hellig, du er feilfri, og du er gjort himmelen verdig. Og det er din posisjon i Kristus. Det er den du har blitt med at du, Gud har tatt deg og flyttet deg inn i Kristus. Og da ser han på deg som det. Men her står det at de skal få lov til å kle seg i fint, i rent, hvitt lin, som er deres rettferdige gjerninger. Det handler ikke om bare vår posisjon, men det handler om at vår posisjon også har blitt vår vandring. Det har blitt, vi har blitt hellige, vi har blitt
gjort like med hans sønns bilde. Og det tror jeg vi kommer til å få se, hvordan noe av dette her som har med hellighetslengsel, som har med Gud, jeg bare vil være deg verdig. Jeg vil bare være hos deg. Jesus, jeg elsker deg. Og noe av den her kjærligheten til han kommer til å smitte over på oss i det vi bare på en måte, der vi kjenner at Gud, jeg kan ikke komme inn for deg med dette. Måte. Jeg kan ikke komme inn for deg med disse tingene i mitt liv. Og så bare lar han komme den hellige ånd og gjøre et verk i oss. For det står at vi skal bli gjort rede. Sånn at jeg tror vi kommer til å få se en herlig tid der bruden reiser seg. Som aldri før. Men hvordan i all verden kommer vi der? Hvordan kommer vi til at vi blir denne her herren som reiser oss? Der vi blir alt det som Gud har sagt at vi skal være. At vi skal bli dette tempelet der Gud får lov til å komme med sin herlighet. Og at vi blir denne bruden som reiser oss i hellig skrud. Hvordan blir vi det? I 2. Korinterbrev 5 så står det i vers 7. For vi vandrer ved tro, ikke ved det synlige. Eller ved anskuelse, som det står i en gammel oversettelse. Det handler ikke om hva vi ser, men det handler om hva vi tror. Det handler ikke om at vi liksom tror det når vi ser det. På den første bibelgruppen så hadde pastor Franken et herlig undervisning om tro, der han hadde snakket om Abrahams tro og Thomas tro. Og der Abrahams tro handler om at han trodde det Gud sa, selv om han så på seg selv og tenkte, så på Sara og tenkte, så det handler ikke om hva han så, men det handler om at han trodde Guds ord. Mens Thomas, han sa, jeg kan ikke tro før jeg har fått sett det, før jeg har fått stikt mine fingre i såret og hånda i siden. Og her står det at vår tro, det handler om vår tro, det handler ikke om at vi vandrer i anskuelse. Det handler ikke om at vi skal, må liksom se det før vi tror det. Nei, men hvor skal vi se det? Jo, vi skal se det med våre åndelige øyne. Vi skal se det i vårt indre. Vi skal se det for oss. Vi skal se for oss, sant? Når du liksom, når du reiser på møte, så er det nesten sånn at du kjører feil, du kjører nesten ned i Sandnes. Men så, nei, det var jo ikke det da. Kjør opp her, for du lever i at vi har et fantastisk, herlig bygg i Sandnes. I første Mosebok så står det om Abraham. I kapittel 15 der. Etter dette kom Herrens ord, det er vers 1, til Abraham i et syn, og det lød slik. Frykt ikke, Abraham, for jeg er ditt skjold, din lønn skal bli meget stor. Men Abraham sa, Herre Gud, hva vil du gi meg? Du ser, jeg går barnløs bort, og det blir Eliezer fra Damaskus som overtar mitt hus. Så sa Abraham, se, du har ikke gitt meg barn. En som hører til mitt hus skal arve meg. Og se, Herrens ord kom til ham, og det lød slik. Han skal ikke arve deg, men en som kommer fra ditt eget liv skal arve deg. Så tok han ham med utenfor og sa, se nå opp mot himmelen og tell stjernene om du klarer å telle dem. Så sa han til ham, slik skal din slekt bli. Og han trodde på Herren, og han regnet ham det til rettferdighet. Det er det vi trenger å gjøre. Vi trenger å gå ut av teltet, ut av begrensningene, ut av det som sier, nei, det går ikke fordi at vi har så og så stor økonomi, eller så og så liten økonomi, vi er så og så få, vi er så og så et eller annet dildal. Men Gud vil føre deg ut ifra den begrensningen. Har Gud sagt i ditt hjerte at du skal stå for tusener i Afrika og synge lovsang?
Har Gud sagt til deg at du skal skrive sanger? Har Gud sagt til deg at du skal skrive bøker? Har Gud sagt til deg at du skal stå foran tusener og preke? Har Gud sagt til deg at du skal helbrede syke? At du skal sette fanger i frihet? Så det det som gjelder, ikke hva du har allerede opplevd. Det ikke dine erfaringer som teller. Det ikke hvor lite og trangt det teltet du sitter i . Det betyr ingenting, for Gud vil føre deg ut av det teltet og vise deg stjernene. Han vil la deg telle hver ei og se at dette det jeg har for deg. Dette det du skal kjenne i ditt hjerte. Dette det som skal skje. Og så går det cirka et år eller noe sånt, og så skjer det. Fordi at Gud trengte bare få han ut av begrensningene. Men det så lett sant, å gjøre sånn som jeg gjorde. Når Gud sa, dette bygget. Så tenkte jeg, nei, det, Gud, takk, men vi tar heller dette, for det går. Da er det, hva gjør du da? Da drar du fram Eliezer fra Damaskus. Du bare kjenner sånn, ja, det ble ikke helt sånn som Gud sa, men tje, det blir på en måte noen i hvert fall arver meg i det minste. Altså, når Gud har sagt Isak, så la det bli Isak. Har Gud sagt Mercedes, så la det bli Mercedes, og la grannen bli misunnelig, som Ulf sa. Altså, det, av og til så, det er så lett å bare tenke, nei, men Gud sa det, men ja, det blir noe heller kanskje det, og så satser vi på det, så får vi det i hvert fall. Sant? Det er så lett å skalere ned på det som Gud har sagt. Fordi at vi tenker, ja, for dette kan vi få til. Men det er jo ikke det det handler om. Du skal ikke få det til. Altså, hvis vi skulle gått ut, liksom, ja, vi har en ambisjon om å bli et nettverk på 280 et eller annet menigheter. Hvordan, la oss legge en plan her. Altså, det hadde jo aldri gått. Men Gud gjør det uavhengig av hva vi kan få til. Altså, han er ikke interessert i hva du kan få til. Han er kun interessert i hva han kan få til gjennom deg. Og det sprenger alle dine begrensninger. Det sprenger alt det som, ja, ok, læreren liksom sa til deg at du hadde stryk i norsk. Ja, du hadde stryk i matte også, faktisk. Og du stryk i engelsk. Altså, ok, men Gud kan si, skriv en bok. Det, og den skal handle om matte på engelsk. Sånn? For Gud er totalt, det er irrelevant for Gud, hva er en eller annen mattelærer, eller en engelsklærer, sa til den lille pjokken. Sånn? Det betyr ingenting. Det eneste det betyr noe er hva Gud sier. Det eneste det betyr noe er hva Gud har lagt ned av såkorn i deg. Det er det som betyr noe. Og Gud lengter etter at vi skal begynne å telle stjerner. Og ikke se på teltduk. Teltduk er jo så utrolig kjedelig. Har du vært i et telt noen gang? Altså, det verste som finnes, det er å våkne i et telt. Så har det, enten, hvis det har vært pøsregn, så ligger du og bader da, selvfølgelig for teltet der du satte, det ble da egentlig til en dam. Så du, nesten morgen, så liksom, du padler deg ut med luftmadrassen din, og så vrir du opp alt høyet. Men ellers så er det den motsatte, som kan skje, det er jo at det er steikende sol, og det hadde vært siden klokken 6 om morgenen, du våkner klokken 10, og du liksom er, det, fortsatt er det søkkvått inne i teltet, men det er da av din svette. Sånn at det, uansett hva som skjer, så må du vri opp tøyet ditt. Så telt, ingen plass å være. Så det gjelder å bare komme seg ut av begrensningen og telle stjernene. Telle stjernene og se hva Gud har for deg.
og ikke se på begrensningene. Som dere hører, så ble jeg ikke veldig lenge I speideren. Men jeg har vært ulvunge. Så. Yes, så ikke skal le ned på det som Gud har sagt. La oss gå til romerne 4. Skal vi snart slutte av. Romerne 4 og vers 16. Derfor løftet av tro. For at det kunne være av nåde, slik at løftet kunne stå fast for hele slekten. Ikke bare for den som av loven, men også av den som av Abrahams tro. Han far til oss alle. Slik det så skrevet, jeg gjort deg til far for mange folkeslag, og for Gud, han som han trodde på, den Gud som gjør de døden levende, og nevner det som ikke finnes som om det finnes. Det jo herlig. Som levner det som ikke finnes, og om det finnes. Da alt håp var ute, trodde han med håp at han skulle bli far til mange folkeslag. Etter det som sagt, slik skal din slekt bli. Og så kommer det. Han ble ikke svak I troen, og var ikke opptatt av sitt eget utlevde kropp, selv om han var 100 år. Heller ikke var han opptatt av Sara, stødes mors liv. Og så kommer det. Han tvilte ikke vantro på Guds løfte, men ble styrket I troen i det han ga Gud ære. Hvordan skal han bli styrket I troen? Jo, ved å gi Gud ære for det han lovt. Har Gud lovt deg noe, så begynn å pris og takk ham for at han har lovt deg det. At det ditt. Og det kommer til å styrke din tro. Og hva det som kommer til å produsere det? Jo, troen din det som kommer til å ta det som Gud har sagt og gjøre det til en virkelighet. Sånn at derfor det så utrolig viktig, før du har det, begynn å pris Gud fordi at du har fått det. Pris ham for at han har lovt deg det, og da har du fått det. Har Gud sagt det, så har han skapt med sitt ord. Og det siste da I Apostlenes gjerninger 2. Og der står det om den første menighet. Og der står det. Fra vers 46 der. De holdt seg daglig med samstemt sinn I tempelet. Og de brøt brød I hjemmene, de spiste sin mat med glede og hjertets oppriktighet. Hele tiden lovte de Gud og hadde velvilje hos hele folket. Daglig la Herren dem som ble frelst til menigheten. Jeg så det. De holdt seg daglig med samstemt sinn I tempelet. Samstemt sinn, eller ett I sinn og tanke, står det I en annen oversettelse. Og her det en nøkkel. Skal Gud få lov til å gjøre det som han har sagt at han skal gjøre blant oss, så det sånn at han trenger at vi kobler på det som han sier. Han vil gjøre oss til å bli denne her enheten som samstemt I vårt sinn og vårt tanke. Det handler om at det som Gud har sagt, det tror vi på. Når jeg pleier å dra dette frem som et eksempel på det, når livets ord bygde dette bygget til 3500 eller sitteplasser som det var da, da var de 200 mann. Og Ulf sier det at det største underet var ikke at 200 mann trodde inn penger, tomt, alt som skulle til for å bygge dette bygget til 3500 mann. Det var ikke det største underet. Men det største underet var at 200 mann hadde samme tro på at dette skulle skje.
Og det er det under vi trenger. Vi trenger å få det der at, ja, vi bare ser for oss, Gud, det du har sagt, vi skal bli et apostolesenter, vi skal ha utsendelse av mengder med forkynnere, vi skal ha bibelskole, vi skal ha alt mulig greier som vi trenger her for å være dette apostoliske senter. Vi skal være et nav I Rogaland, og vi skal se mengder av nye menigheter bli plantet rundt forbi. Det det som Gud bare ønsker at vi skal begynne å se, og vi skal se oss selv som en herlig brikk I dette. Vi skal få lov til å se at vi satt inn I dette byggverket for at det kommer til å skje. Og så om 20 år så kommer noen til å skrive om de første heltene. De 10 stykkene som det var et større under at de trodde det enn at det faktisk skjedde. Sånn at dere kommer til å skrive historie der Gud kommer til å ære dere for deres tro. Amen. Halleluja, far. Jeg bare priser og ære deg, Herre, for det som du har foran, Herre. Jeg bare priser og ære deg, Herre, for alt som du vil gjøre, Herre, I din menighet og I vår menighet, Herre. Hør og sjekk hvordan Mati Jesu Halleluja, bare takker deg, Herre, for du kommer, Herre, og bare planter tro I vårt indre, Herre. Du gir oss, Herre, nytt utsikt, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for begrensninger som jeg har tenkt på, Herre. I Jesu navn, bare riv det vekk, Herre. I Jesu Kristi navn. La oss nå se himmelen, Herre, og se det som du har for oss, Herre, I Jesu navn, Herre. Hør deg, kjenn det, bekjenn det, det vi. Og bare takker deg, Herre, for hver en, Herre, I deres personlige liv, Herre, så bare kommer du, Herre, og taler, Herre, om det som du har, Herre. Det som du vil, Herre. Det som du har bestemt om deg, Herre, I Jesu navn. Og så bare takker deg, Herre, for økonomi, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for medarbeidere, Herre. Jeg bare takker deg, Herre, for alt som trengs, Herre. Jeg bare priser for det kommer I Jesu navn, Herre. Halleluja. Halleluja. Sjæt og bare kører deg bare sikker, ja. Halleluja. Hør deg kjemper og kører deg sikker I det vi, ja. Hør meg bare priser og ære din navn, Herre. Halleluja. Bare kom, Herre. Bare plant tro I oss, Herre. Plant din tro I oss, Herre. I Jesu navn, Herre. Hør deg kjekke. Rende og sørre deg bare kører deg bare kjekke, ja. Og bare takk deg, Herre, for å reise oss opp, Herre, som en enhet, Herre, som en herre I strid, Herre, I Jesu Kristi navn. Halleluja. Halleluja. Amen.